Aló, aló. Det er så dårlig nett her oppe. Jeg skulle logge på et par for 5 minutter siden. Da var nettet forsvunnet igjen. Så måtte jeg starte alt på nytt. Jeg håper vi en gang skal få bredbånd, for dette her har vært en prøvelse. Hallo, hører dere meg? Ja, hei Thea. Ja. Ja. Da får du høre og se deg. Hei Thea. Hei, Thea. Hallo. Men du også. Kan jeg bare si, Kristin, at vi har alle, eller vi har alle unntatt Jon Askeland. Nei, han er kommet. Jeg har gitt han tilgang. Jeg tror du er her, Jon, sant? Ja da. Unntatt. Ok, da har vi alle. Ja. Ja. Nei, men da kan vi jo bare begynne, da. Jeg tenkte, hei forresten, alle sammen. Vi hører deg, sant? Ja, vi hører deg. Ja, veldig bra. Vi hører deg, men du har ikke veldig god lyd, så hvis du har litt høy stemme, så er det bra. Da pleier jeg å gå veldig fint, sier de her hjemme. Skal vi se. Nå er det kanskje bedre, da? Ja. Ja. Men da tenker jeg bare først, for å være sikker på at alle er her, så bare roper jeg deg opp, og så gir det et lite svar, sant? Så da tror jeg at vi har Thea Risøy her. Yes. Yes. Og så har vi Hege Dalen. Ja. Og så har vi Svein Hagesæter. Ja. Flott. Så har vi Laila Bjørgen. Det stemmer. Flott. Og så har vi Jon Askeland. Ja. Flott. Jostein Borlaug. Ja. Og så har vi ikke Torbjørn Taranger, så da har vi Anna Nordlund. Ja. Flott. Og så skulle vi hatt André Fresvik her, men han er ikke her, og det heller ikke vært mulig å innkalle Vara. Nei, det var litt kort frist. Ja, så vi er 8 av 9 representanter, men vi er noe vedtaksføre på det. Men så lurer jeg på, er det noen som har merknad til innkallingen på sakslista fra møtet med sak 15 til og med 19? Jon, ikke merknad da, men jeg har et spørsmål mer til dagsorden når det gjelder sakslist, og er vi ferdige før klokka 4, altså jeg må gå litt før. Nei, klokka 3 mener jeg. Jeg må gå klokka 3. Nå roter jeg litt her. Ja, jeg tenker at det er ikke veldig mange saker vi har, og hvis Kristin kan fortelle litt om hvor lang tid de bruker på orienteringene sine, så tenker jeg sikkert at det skal gå der innenfor. Hva sier du, Kristin? Ja, jeg, i mitt hoved så er vi ferdig før 2. Ja. Det er jo bare 2 saker, og så er det 2 orienteringer. Ja. Det var det jeg tenkte. Nei, for da ellers er jeg beredskap til å kalle inn bare hvis det er praktikk. Men da gjør jeg ikke det. Nei. Nei, men dette høres kjempegreit ut. Men så litt sånn i forhold til gjennomføringen av møtet da. Det er jo litt spesielt når vi sitter på Teams og sånt. Men hvis alle bruker politikerportalen, hvis de har fremlegg til vedtak, så er jo det veldig greit, for da får vi det opp på skjermen. Så tenker jeg at hvis vi skal be om ordet, så sender vi en chat og skriver et innlegg, replikk eller sånn at jeg ser hvem som vil ha ordet, så jeg ikke har alle på bildet samtidig. Så tenker jeg også at vi har bare 2 saker, og den ene saken den er jo sendt tilbake fra utvalget fra forrige møte. Så jeg tenker å la administrasjonen få ordet etter at jeg har åpnet saken, sånn at de kan orientere om sakene. Og da får vi kanskje vekk en del av spørsmålene, og så blir det litt mer ryddigt og lettere å ha møte. Så da tenker jeg lurt.
Og så når vi gjør vedtak, så tar jeg liksom runden rundt bordet i forhold til innkallingslisten vår, og bare spør om det er med, om ja eller nei, ja for vedtaket. Sant? Så har vi helt sikkert alle med i runden. Ellers så vil dette møtet her da vil bli tatt opp, og så vil det bli tilgjengelig i ettertid, sånn at det blir publisert til offentlig innsyn, sånn at alle er klare over det. Ja. Ellers er jeg litt sånn stresset for nettet mitt her ute også. Selv om jeg har fiber, så vet jeg at jeg ligger og skurrer og hakker litt og sånn. Og da har i hvert fall jeg lært meg at det er greit å kanskje ta av kamera, eller ta vekk mute på bildet og lyd, sånn at det har vært bedre kvalitet. Så hvis noen skulle få problemer da, så kan det være tips i alle fall. Ja, det er i hvert fall sånn innledningsvis det jeg tenkte å si sånn før møtet. Ellers så synes jeg det er på sin plass å takke administrasjonen for at jeg gjør en så god jobb i en vanskelig tid. Jeg har snakket med både rektorer og lærere og barnehagetilsatte. Og de synes dette her har gått overraskende bra og positive og veldig takknemlige for den jobben administrasjonen gjør. Så det synes jeg er viktig å bringe tilbake til administrasjonen og si det positive det de stiller opp og bidrar med. Så at vi har gode rutiner og har fått god forståelse og gjør en god jobb, den må jeg ta med og fortelle til deres andre ansatte. Vi vil jo få en sånn liten sånn status om korona og Kristin helt på slutten av møtet i dag også. Så da er den grei. Ja, jeg har ikke sett at noen tegner seg i noen chat-greier her, stemmer det? Så jeg tenker at vi kan gå rett i gang på sak 16 med møteprotokollen. Er det noen som har merknader til møteprotokollen? Ingen chatter, ingenting her, så da tenker jeg at vi kan godkjenne møteprotokollen, sånn som den ligger ved saken. Og da er vi kommet til sak 17. Det er forskrift om opptaksområdet, krinsgrense for grunnskolen i Alver kommune. Dette var jo en sak som var oppe på forrige møte, og der utvalget valgte å sende den i retur til administrasjonen for å få mer utgreiing om Åsheim skolekrins i forbindelse med historisk tilhørighet og avtale med Austrheim kommune. Så nå ligger saken jeg har bare funnet en liten endring, men i hvert fall med ny høringsfrist den 12.6. Og at vi skal da sende denne ut på høring etter møtet i dag. Jeg har snakket med Leif Bjørnar, så jeg har bedt han om å ta en liten orientering om det som administrasjonen har gjort nå imellom disse to møtene. Så da gir jeg ordet til deg, Leif Bjørnar, og takker for at du tar den. Ja, da skal jeg ta litt av den. Saken var jo oppe i utvalget 10. mars. Og så ble den da sendt tilbake til rådmann med bestilling og utgreiing både av Åsheim-krinsen og Leknes-eleverne, som i dag, som det står i saken. Avtalen mellom Alver og Austrheim, den er videreført for det kommende skoleåret, og avtalen og krinsspørsmålet, alt som omhandler, da vil komme opp igjen som en egen sak da, høsten 2020. Og derfor er det bare utgreiing av Leknes-eleverne som foreløpig er gjort i tillegg til den saksutgreiingen som var gjort i forrige 10. mars når det var oppe. Og liksom, her blir jo litt sånn videreføring fra det som lå i saksutgreiingen forrige gang også. Men Leknes skolekrins har jo tradisjonelt tilhørt Knarvik ungdomsskolekrins. Men så ble det gjort en endring av det i 2014. Og da skyldes både at det kunne bli for mange, og i en situasjon der det kunne bli for mange elever i Knarvik, samtidig som det var ledig kapasitet på Åstredet. Og i utgreiingen som da er jo lagt ved saken nå, da, så er det jo vist til, ikke skrevet så mye om Knarvik, men det viser at det er uheldig om det kan bli for lite elevgrunnlag
på en skole, og særlig da på en ungdomsskole. Og at viste konsekvensene at det vil bare både knyttet til at det blir for små grupper, gjerne tenker seg litt større gruppe på en ungdomsskole der en har store, en kan ha litt flere å spille seg på og ha sosial tilhørighet. Samtidig så er det, og da kan det nok større grad enn på en barneskole, vanskelig med å både da å holde på og å rekruttere kvalifisert personale. Det er jo et større fagområde og ikke minst større kvalifikasjonskrav også til lærerne på en ungdomsskole i forhold til hvor mye for eksempel studiepoeng de skal ha i, for å kunne undervise i fagene. Sånn at det er vist til i utgrenget da en del utfordringer knyttet til at elevtallet kan bli for lite på Osterøy. Er det som en konsekvens av at det er få eller ingen elever som søker seg da til fra Leknes? Så er det jo også da i utgrenget, det har ikke jeg delingen av dette. Nå er det jo vist til et liksom tallgrunnlag i forhold til elever på Osterøyde, hvor mange elever som har gått på i 7. trinn, og hvor mange da som har søkt seg til Osterøyde og eventuelt andre. Men så er det jo også, må jo også sies, at det er jo en del elever som har kommet til i løpet av ungdomsskolealder, tilflyttet til Leknes, men som har også da valgt å gå på Osterøyde, sånn at tallgrunnlaget fra Osterøyde kontra Leknes kan eventuelt variere litt. Samtidig så er det jo også vist til i utgreiing, og da var jo i saksframlegg i forrige gang også, at det er en begrenset anledning til å regulere forskrifter, så lenge det ikke er objektive grunner til å gjøre det. Og så, at kapasitet er vanskelig å regulere i en forskrift om grinsgrense. Og du kan ikke, på en måte ikke benytte forskrifter til å flytte elever, altså flytte de fra eller flytte de til en skole, alt etter behovet for å fylle opp eller redusere tallet på elever på en skole. Og uansett så vil det jo være nærskoleprinsippet som gjelder. Og det som en har gjort til nå, sånn frem til nå, så har en jo behandlet noen elever i det som er våre Knarvik ungdomsskole sin nærskolekrins, eller nærskoleområde, altså de som går på Leknes, på en annen måte enn de andre elevene i ungdomsskolekrinsen. Så den har hatt på en måte en lite problem der, og det viser seg jo også i forhold til at det er flere elever som ikke har gått på Osterøyde, altså de har gått på blant annet på Knarvik ungdomsskole, enn har gått på Osterøyde fra Leknes. En foreslår jo da, altså i forskriften, da foreslår du at en føler nærskoleprinsippet. Elever vil jo kunne søke seg til annen skole enn sin nærskole uansett, sånn som det er tilsvarende på andre skoler, sånn at en vil jo fortsatt kunne ha anledning til å søke seg til Osterøyde. Og der vil det jo være, og sånn som er vist til, så er det jo ikke mangel på kapasiteter. Men at en da foreslår at en går tilbake til den praksisen med at en knytter Leknes til sitt nærskole, ungdomsskoleområde, sånn som det var før 2014. Og ved, da ved å få sende det ut på høring, så vil det nok få hente inn videre innspill som en trenger for å belyse saken ytterligere. Da var det som jeg hadde tenkt deg, nå ligger det, jeg har jo lagt en del litt sånn tallgrunnlag som sagt, og så har jeg jo, som i forrige saksutgreng, så har jeg brukt litt tid på å belyse litt hva ulike tolkningsuttaler som har vært i forhold til å bruke forskrifter til kapasitets, i forhold til der en ser også blant annet at en ungdomsskole har blitt, eller en skole har blitt full, eller en har hatt for liten skole, altså lite elevgrunnlag på en skole. Så jeg har på en måte vist til ulike tolkningsgrunnlag opp gjennom det, og de har jo vært samsvarende sånn sett på at det er lite grunnlag. Så lenge det ikke er et objektivt grunnlag, så er det vanskelig å bruke forskrifter på denne måten. Ja, det var kort da jeg hadde. Ja, jeg sier takk, Leif Bjørnar, for en flott utgreiing. Nå var jo ikke jeg i forrige møte, så jeg vet jo ikke helt
hva de andre, om det er noe de savner. Og da ser jeg at du, Thea, hun ønsker et spørsmål, så da er ordet ditt, Thea. Jeg tror Jostein var før meg. Ja, jeg har ikke fått opp at Jostein ville ha det, men bare styr da, du er Thea, så er det flott. Jeg bare skrev et spørsmålstegn, jeg synes det var da du sa helt til å begynne med. Ja, men det er helt klart, jeg har ikke fått opp din chat, Jostein, så da beklager jeg, men det kan hende han kobler seg på nå når Thea kom inn. Men, ja. Men hvis vi kjører Jostein først, og så Thea etterpå sier hun helt orden i rekken, så er det veldig bra. Ja, veldig bra. Neida, det var bare et spørsmål. Det var sagt på gruppemøtet vårt i går at det var en del ifra Leknes-krinsen som ikke gikk til Knarvik eller til Ostereide, men til private skoler. Har jeg noen oversikt over hvor mange da gjaldt? For det var hevdet av enkelte at det var ganske mange elever innenfor den krinsen som gikk da. Så har jeg egentlig et spørsmål til, og det var enkelte som mente at dette med nærskoleprinsippet, da Leknes på en måte skal være til Knarvik, det er jo for så vidt greit, men når en da og barneskoleeleverne ute på Vabø, da noen går på Myking og noen går på Lindås. Om det er på en måte for å opprettholde elevtallet på Myking, og om det da er i strid med det som UDI har uttalt. Okay. Jeg tenker at administrasjonen bare svarer fortløpende hvis det er på spørsmål. Ja, på det så gjelder det seg om altså, at de går til andre skoler enn til den kommunale nærskolen Knarvik, så er jo da, jeg har ikke noe tallgrunnlag på det, men det er jo riktig da at det er jo mange som har gått til andre skoler enn Knarvik ungdomsskole også, blant annet til Danielsen på Frekkøy fra det området. Men jeg har ikke noe tall på hvor mange da er. Nei. Når gjelder det i forhold til skole, altså, det som er grunnlaget at vi foreslår denne endringen er at en aktivt har hatt en søknadsprosess der en skal søke seg til, altså en har gjort noe annet enn i forhold til andre, som vi ser i saksutgreiingen, så er det jo en del krimsområder der det kanskje ikke nødvendigvis helt slavisk har fulgt geografiske nærskolebiten, mens det en har gjort her er at en aktivt har søkt seg, altså en har aktivt lagt en søkerprosess, der en i stedet for at en søker til Ostereide, så søker en om å gå på Knarvik ungdomsskole, som er nærskolen. Så sånn at en her har på en måte gjort noe annet enn det som har vært tilsvarende i forhold til de andre områdene. Så det da er sånn sett svaret i forhold til de andre grenseområdene som er belyst, både som du viser til i Vabø-området eller Radøy eller andre plasser. Så her var det på en måte en aktiv bit, så det er den som en er ute til å regulere. Det er en ikke ute til nødvendigvis til å regulere at forskriften nødvendigvis helt slavisk følger kart og terreng. Og det er jo også vist i saksutgreiinger at det kan være historiske eller andre tilhørigheter som gjør at områdene er sånn. Men her er på en måte historiske tilhørigheten først og fremst knyttet til at den går på Knarvik ungdomsskole. Så det er jo det som har vært den historiske tilhørigheten. Ja, takk. Og hadde du et oppfølgingsspørsmål, Jostein, eller? Neida, det var en grunn ja. På det. Men da, Thea, er det litt du? Det er litt det samme som dette Jostein tar opp, men da med tanke på Flatøy-elevene. Og noen av disse vil kanskje få Knarvik som nærskole, og om da dette ikke stiger mot nærskoleprinsippet, eller hva som er tanken bak det da? Altså, det er svært få elever på Flatøy som ville fått Knarvik barneskole du tenker på, hvis jeg bare oppfatter. Altså ville fått endret nærskole, så hjelper ja. Eventuelt veldig få. Og det har med hvordan veistrukturen er, ja. Ja. Så da vil disse her de fortsatt få den nærskole som nærskole, sånn sett. Ja, på Flate, elevene som de aller fleste elevene som bor på Flate vil fortsatt ha Sagstad skole som sin nærskole. Mm. Ja. Ja.
Laila, har du bedt om ordet? At det er deg som står som neste mann? Bare et lite spørsmål om dette med skoleskyss. Jeg synes det stod i saksutkrevingen at de som søker seg til en annen skole enn nærskolen, ikke har rett på fri skoleskyss. Stemmer det? Ja, det stemmer at det er utgangspunktet. Det er utgangspunktet i forhold til både fylkeskommunale og kommunale vilkår. Så det er riktig, ja. Som et utgangspunkt. Da kan gis et vedtak på at den skal også dekke skoleskyss, men det er i hvert fall utgangspunktet, og det utgangspunktet som ligger i rutinene vi har. Litt oppfølgingsspørsmål. Det gjelder jo disse som er på Myking og Natos. Må de betale skoleskyss selv da? Nei, det har de ikke gjort. Og de som går i Knarvik, så hører til Leknes etter den gamle ordningen, og de betaler det selv? Mente du da mellom ungdomsskole? Ja. Nei, for det blir jo da gitt denne rettigheten etter en søknad. Og da er det vår også gitt skyssrettigheten, sånn at den kan gi skyssrettigheter, men da blir det et vedtak. Så da jeg svarte på aller først, dreier seg jo om den generelle lovregelen, sant? Hvis en søk om å gå på annen skole enn nærskole, så er utgangspunktet ikke fri skoleskyss, og da følger det generelle lovverket til opplæringsloven også. Mm. Ja. Ja, da har Jon Askeland tegnet seg på liste. Vær så god. Ja, takk. Da så jeg tek ordet på det, da til vedtaket, fremlegg til vedtak, så støtter jeg det, men med den høringsfristen som er, og i den situasjonen vi er i landet vårt, så oppfordrer jeg at den høringsfristen blir gjort så aktiv som det er, og jeg ønsker at FAU på skolene blir tilskrivende om høringer. Sånn at vi får så gode innspill så rå en tilbake oss på den endelige forskriften. Ellers så har jeg ikke kommentarer utover det som ligger i saken, og takker for god orientering. Thea, vær så god. Jettevåge, litt om spørsmål, for i siste paragrafen i forskriften så står det at forskriften, i paragraf 10 så står det at forskriften gjelder med for vedtektsdato i skoleåret 2020-2021. Blir ikke dette litt feil da, med tanke på at dette skal vedtas i kommunestyret i oktober? Burde det da ikke heller kanskje stått 2021-2022 eller fra og med 2021? Jeg har ikke noe sånn ytterligere kommentar til da, annet enn at det er viktig at i forskriften så skal det stå helt tydelig hvor tid det gjaldt ifra. Og så var det også på en måte at det ikke gjaldt ifra skoleåret 2020-2021, for da hadde i alle fall blitt feil, sant, i forhold til oktober. Så sånn sett. Men vi trenger så fort som mulig forskrifter som er gjeldende. For det er veldig mange ulike søknads... Altså, vi trenger det først og fremst også for at søknadene som vil bli gjeldende for skoleåret 2021-2022 får en gjerne allerede i november-desember. Altså, det er mange, altså prosessene begynner tidlig, så det er greit også å få. Og samtidig så kan det være også at det er en del som ønsker endring allerede for våren 2021, da det kan være klokt også at vi bruker de nye forskriftene. Sånn sett så er det greit at vi har gjeldende forskrifter fra 2020-2021. Når det gjelder de som da har fått, hvis dere tenker på det, de som har fått skoleplass for skoleåret 2020-2021, så er det reknet som enkeltvedtak. Så de vedtakene vil gjelde fra det som er gjort høsten 2020 uansett. Så de rettighetene vil ikke bli endret i løpet av skoleåret, hvis det var det jeg tenkte på. Men da er det viktig å svare på det. Ja, men det er godt. Det er ikke flere som har tegnet seg i chatten. Stemmer det? Ingen flere som ber om ordet? Nei, da tenker jeg at vi takker administrasjonen for veldig god oppklaring, og saken den
er godt belyst, og vi er klar for å sende henne ut på høring, og ta med oss det som Jon Askeland sa, som kan være veldig viktig i den fasen her. Men fremlegget fra administrasjonen er jo at forskrift om opptaksområdet for grunnskole i Alva har vært sendt ut på høring med frist 12. juni 2020. Kan du, Thea, støtte da? Det kan jeg. Kan Hege Dahle støtte da? Det kan jeg. Kan Svein Hagesæter støtte da? Har vi Svein med oss? Ja, jeg går da. Ja. Kan du støtte fremlegg til vedtak? Ja da. Veldig bra, takk for det. Og så har vi Laila Bjørge. Jeg støtter det. Takk. Jon Askeland. Jeg støtter det. Takk. Og så har vi Anna Nordlund. Ja, støtter. Takk. Og Kristel Haaland støtter det. Da er vi samrøystes i vedtaket i sak nummer. Unnskyld, Jostein Borlaug, sist men ikke minst. Jeg støtter det. Veldig bra, tusen takk. Jeg hadde jo lister framfor meg her, og så var du helt vekk, Jostein. Jeg skal komme tilbake igjen. Takk skal du ha. Ja, men da i hvert fall da samreistes med Jostein også på sak 17. Takk skal du ha. Og da hopper vi rett over på sak 18 da. Prioritering av søknader til lokale kulturbygg i Vestland fylkeskommune. Fra Vestland fylkeskommune. Da har vi fått en henstilling fra administrasjonen på tre søknader. Dette er jo overskudd fra statlige spill og spillemidler som kommer til kommunen. Der de kan søke om inntil en tredjedel av prosjektet som de skal holde på med i veldig mange år fremover for så vidt. Og at det viser en bred kulturaktivitet og et stort spenn både på brukere og tilbudene som dette bygget tilfører bygda og kommunen. Og da har det kommet inn jeg har etterspurt administrasjonen om hvor mange søknader som har kommet totalt. Jeg skjønte at administrasjonen misforstod litt spørsmålet mitt, så jeg har sendt en mail tilbake igjen til Arnhild Kannelønning, men jeg vet ikke om det har kommet svar på den. Jeg har ikke fått det opp enda, men det kommer noe å ta etterpå. Men det hadde vært litt interessant å visse hvor mange søknader som har kommet, og kanskje også vi kunne fått visst hvem det var som hadde søkt, tenkte i hvert fall mitt parti. Men de søknaderne som ligger føre nå da, som har fått innstillingen fra administrasjonen, det er ungdomslaget Varden i tidligere Meland kommune, der de søker om penger og har fått innvilget 215 000 til rehabilitering og etterisolering av tak på ungdomshuset Vardetun. Det ligger med på hva det totale kostnadsoverslaget er her, og så viser det en egen innsats og så de holder seg innenfor disse rammene. Så er det lagt inn en bevilgning til mange ungdomslag, der de ønsker et kjøkkentilbygg i Solvang ungdomshus i tidligere Radøy kommune på 428 000. Den siste det er Alver kommune som søker i forhold til nye Alversund barneskole. Fremtidig Alversund barneskole, der de skal ha et lokalt kulturbygg. Summen der er på ca. 6,8 millioner, men av en total ramme på godt over 20 millioner. Og hvis Arnhild er her, eller administrasjonen, noen av de vil ha ordet, så har jo jeg lovet da etter innledningen av saken. Så den som vil si noe fra administrasjonen er velkommen til å gjøre det. Møtte leder. Jeg kan ta deg. Det er litt sånn frem og tilbake. Og det er hjelpeinnsats, vakttelefoner, det er mye som skjer. Så jeg tar det bare her i hvert fall innledende. Det er jo en årlig sak med disse spillemidlene til kultur. De tilsvarer jo spillemidlene til idrett ganske godt, men en egen ramme til det. Og en annen tid på året. Og alle tre søknader som kom inn er stilt inn her i saken. Så det er ingen søknader som ikke er med i denne saken.
Det er jo en tilskuddsordning som det ligger mindre midler i enn det vi er vant til fra idretten. Så typisk litt mindre søknadssummer og mindre utbetalinger. Men søkerne kan få over flere år som er idrettsspillemidler. De er ganske tilsvarende på sånn generelt sett som det vi kjenner derfra. Denne saken må til fordi kommunen må prioritere disse. Og når vi får en kulturplan for eksempel på plass, så vil jo det, den rullere sånn som vi er vant med idrettsplanen. Den rulleringen vil sånn sett danne grunnlag for dette. Men nå har vi jo ikke det, og da må vi ha det som en egen sak på denne måten. Så det, og her stiller vi jo inn egentlig det Alver kommune sin anbefaling til fylkeskommunen når disse pengene skal fordeles på søknader fra hele Vestland fylket. Så søkerne får jo svar når de får svar fra fylket, egentlig. Og det har vi jo typisk skjedd i august-september, i gamle Hordaland i hvert fall. Så det er sånn overordnet det som ligger før i saken deres. Så her er det jo en prioritering som må gjøres av søkerne, og her er det innstilt med en prioritering utifra litt forskjellige årsaker. En har innstilt de private søkerne før den kommunale, og så er det en vurdering mellom de to private søkerne. Den ene ungdomshuset på Grasdal har en ganske prekær situasjon på taket, mens det andre tiltaket handler jo om kjøkken, som er å videreutvikle huset, så det er ikke sett på som like prekært i den forstand som det er på Grasdal. Så det er egentlig hovedgrunnen til at den er på Grasdal er på første plass og på mange på andre plass. Ja, takk. Takk, Eirik. Den er grei. Veldig godt å høre at dette var de tre søknadene som var kommet inn. Da har jo det levert oss alt som vi alltid etterspør. Så det er godt. Og jeg har ingen bemerkninger til rekkefølgen. Jeg synes den prioriteringen da er helt flott. Det går spesielt etter at du forteller at det er litt for å kanskje bevare huset mer enn å utvikle det. Så da synes jeg er veldig, veldig greit. Og nå er jo søknadsfristen på torsdag 30.4, sånn at da tror jeg det er viktig at utvalget har med seg, for dette må inn for at vi skal få saken opp og få mulighet til tildelingen. Så takk til administrasjonen, og Hege, hun har bedt om neste ord. Vær så god, Hege. Ja, hører dere meg fortsatt? Ja. Ja. Jeg vet ikke om jeg ikke har lett rett, men hvor mye står i budsjettet totalt sånn utdeling av midler? Og så er det bare de tre her som har søkt? Altså hvorfor er det så få som har søkt oss til på å si? Det er jo masse ungdomshus og sånn som så sikkert hadde trengt hjelp på hei hvor det går. Men er det for dette for dårlig opplyst, eller har de fått hjelp før at de har vært fornøyd? Takk. Vil du kommentere da, Eirik? Ja, jeg kan prøve. Når det gjelder rammene her, så har ikke det i hodet, men jeg mener at i Hordaland så lå den rammen på mellom 3 og 4 millioner totalt i året. Og det er mange søknader, så her der ser en jo at det er gjerne mindre summer enn for. Det har nok variert i kommunene hvor mange som søker. Vi jobber ganske aktivt med å formidle ordningen og muligheten, men det er en omfattende ordning å søke på. Det krever ganske mye dokumentasjon og forarbeid, og ikke minst en sikker finansiering av tiltaket. Dette er jo midler som tidligere senere samme år, men ofte gjerne vil komme flere år etterpå, om de kommer. Slik at det krever en del av søkerne for å sikre seg. Som jeg ofte har råd søkere om, er jo å sikre seg at de faktisk har råd til tiltaket dersom de ikke får midler. Sant? At de har egenkapital eller et eller annet i tilfelle. Så det er nok litt der at det er en terskel for å søke disse midlene. Det vil være min vurdering i hvert fall, hvis det svarte. Ja, takk, Eirik. En oppfølging, Hege, eller? Nei. Nei, jeg er fornøyd. Det var helt fint. Takk skal du ha. Du, Jonas, skal ha ordet ditt. Ja, takk, Leia.
Jeg synes igjen det er ryddig og grei saks utredning, og med den kommentaren jeg fikk på Erik her, så jeg er veldig beroliget også i forhold til at det er disse som har søkt. Jeg vil gi administrasjonen honnør for rekkefølge at den har satt seg selv på siste plass, og at frivilligheten vår blir løftet først opp. Så det var bare en støtte til det som ligger i døren her. Takk. Ja, takk Jon. Du får alltid litt sånn godt sagt, du, så jeg henger meg på Jon sin tilbakemelding. Det var fint sagt. Men nå er jeg litt usikker på hvem den neste er. Det står M. Er det du, Laila, som har bedt om ordet? Det står noe med Meland kommune i headingen, men det står ikke noe. Nei, det er ikke. Hvem er det som har bedt om ordet? Den bare tar det nå. Eirik. Er det deg, Erik? Nei, vet jeg ikke, men jeg har en liten saksopplysning, fordi ja. Denne saken skal til kommunestyret. Ja, ja altså det, for det tror jeg ikke kommer frem her i saken som ligger før, men den skal til kommunestyret for avgjørelse. Jeg tror det sto i saksopplysningene ganske tidlig. Jeg har i hvert fall merket meg at hun skal avgjøres i Alver kommunestyret, men det er en kjempeviktig opplysning, og at søknadsfristen går ut om 2 dager, så vi tar det med oss. Men hvis det er noen flere som vil ha ordet nå, så er ordet fritt. Det ser ikke ut som det er noen chatter på vei her heller. Det får ta med hvis det er feil. Nei. Skal vi da gå til avrøsting med den rekkefølgen som administrasjonen har sett opp? Med ungdomslag i Varden, mange ungdomslag og Alver kommune på tredje plass. Og at vurderingen er gjort med omsyn til føresetnadene i retningslinjene for tilskudd til kulturbygg fra Vestland fylkeskommune. Vi går til avrøsting, vi da. Og da begynner jeg med Jostein Borlaug. Ja, jeg støtter. Du er med, flott. Og så Thea Risøy. Yes, jeg støtter. Takk. Hege Dahle. Ja, jeg støtter. Svein Hagesæter. Ja, jeg støtter her. Takk. Laila Bjørge. Ja, støtter. Jon Askeland. Støtter. Og Anna Nordlund. Ja, jeg også. Og Kristel Haaland. Så har vi hatt alle oppe, og det blir samrøystes vedtak i sak 18 om de prioriterte søknadene i fylkeskommunen. Takk. Og da er vi kommet til sak 19, som er orienteringer og meldinger. Nå ligger det i sakspapirene våre, dette med pedagogtid og konsekvenser av økonomisk likebehandling mellom de private og de kommunale barnehagene. En liten orientering om koronasituasjonen. Og så kom det vel inn et lite tips om at vi også skulle få en melding om jeg skrev det ned en plass. Nå tror jeg at jeg har glemt det. Men da tar Kristin at det var en liten orientering om en ting til. Men da gir jeg i hvert fall ordet til administrasjonen og Kristin. Vær så god. Ja, takk skal du ha. Nå er rådmannen kommet også inn i denne orienteringen. Og Mona Hagevik som er tjenesteleier for barnehage. Så vi starter med at Mona gir en kort, og da er vi på den første orienteringen i forhold til oppfølging av verbalpunktene. Så vi starter med at Mona gir en kort orientering, og så vil rådmann og jeg supplere underveis. Det er den første. Den tredje som ikke du helt husker på, det var en høring i forhold til opplæringslover og endringer i forhold til eksamen og vurdering og sånt. Så jeg kan si pitte litt om den til slutt. Flott. Takk. Mm. Da er det Mona, men da styrer du, Christer. Ja, vær så god, Mona. Ordet er ditt, så gleder vi oss til å få noen orienteringer, meldinger. Ja, takk for det. Da skal jeg si litt, jeg kan begynne litt med å si litt om den pedagogiske grunnlaget. Vi har jo, det vet jo sikkert de fleste, at det pedagogiske personalet i barnehagen, de skal ha 4 timer planleggingstid hver uke, der de er vekke fra avdelingen.
Nå har vi jo økt pedagognormen, sånn at det vil jo si at det er litt flere økt pedagognorm vil jo si at det er flere personale som skal ha planleggingstid. I denne planleggingstiden så de bruker han jo til forberedelser, oppdatering, planlegging. Og hver pedagogisk leder har jo ansvar for sin avdeling. Det er jo ikke sånn at det er styrer som har ansvaret for, selv om de har hovedansvaret, så vil hver pedagog ha ansvar for personalet og barna på avdelingen sin. Så det innebærer jo også at de skal forberede en del veiledning av sitt personale. Og sånn som Stortingsmelding 6, tett på tidlig innsats, sier jo også at det er barnehager med høy kvalitet og høy voksen barntetthet og godt kvalifisert personale. Det er der du får den gode kvaliteten i avdelingene. Og hvis vi skal kunne opprettholde denne kvaliteten, så er det utrolig viktig at pedagogene kan gå ut fra avdelingen og gjennomføre planleggingen sin. I alvor så har vi jo et økt fokus på å være en lærende organisasjon. Det gjelder jo selvsagt også for barnehagene. Og det er jo helt i tråd med regjeringens kompetansestrategi for barnehage. Men det medfører jo også at pedagogene må bruke tid for å oppdatere i forhold til den kompetansehevingen som vi holder på med der. Der vi jobber i team ute i barnehagene, og pedagogene vil jo ha ansvar for sitt personale inn i disse teamene, og den økte kvaliteten og kompetansehevingen. Nå har vi jo hatt både i alvor og i hele Norge en diskusjon rundt voksentettheten. Bemanningsnormen er jo økt, men når vi ser på hvordan den faktisk er i løpet av dagen, så er en barn og fire voksne, så vil det si at altså når personalet vekker til møter, til planleggingstid, til lunsj og sånne ting, så er det 1,5 timer i løpet av en barnehagedag at hele personalet er til stede i avdelingen. Det er ganske store deler av dagen der det er 1 til stede, eller 2. Og det medfører at det er en god del ganger at pedagogene lar være å gå ut og ta denne planleggingstiden, for de synes at det ikke er forsvarlig å gjøre det. Heldigvis så er de jo ganske kvalitetsbevisste, så det at de sitter jo en del ganger på fritid, hvis ikke de får tid i arbeidstiden til å gå ut og ta planleggingstiden. Der er jo gjort en god del forskning på hvor viktig de 3 første leveårene er. For eksempel å bli gode politikere når de blir voksne. Så det har stor betydning for utviklingen at det er god kvalitet, og kvaliteten er som sagt avhengig av at pedagogene har tid til denne planleggingen. Jeg kan si litt om... Jeg vil gjerne åpne litt og vise dere, se her. Jeg tenkte jeg kunne dele et dokument med dere som viser den økonomiske siden av det. Men kanskje det er noen spørsmål i forhold til den pedagogiske delen av dette, før jeg går videre til økonomien. Hvis noen vil stille spørsmål, så åpner hun for spørsmål. Og du har Anna et spørsmål til deg. Vær så god, Anna. Nei, altså, det var en sånn undersøkelse i 2018, hvor det var sånn nesten alle PED-ledere brukte fritiden sin på det pedagogiske etterslepet, og så tror jeg det var sånn en fjerdedel som ikke hadde samvittighet til å ta ut PED-tiden sin. Fordi de følte at det gikk utover barna. Har det endret seg de siste 2 årene? Nei, det tror jeg nok ikke det har. Og der er jo stadig økende krav til
pedagogikken i barnehagene og økte krav til dokumentasjon, så det har nok ikke endret seg. Men jeg kan gå over til å dele med dere. Kristin, prøvde du å si noe til meg i sted? Nei, jeg bare tenkte du kunne bare gjøre, ta ferdig orienteringen, så kan vi spørre underveis. Ja, ja. Så kan jo du lese opp tallene, sant? Det er jo summene de er mest opptatt av. Sånn at, ja. Men jeg kan bare akkurat dele denne, ser dere han nå der? I forhold til den økonomiske konsekvensen, så sånn som det er nå, så har vi allerede her, for de barnehagene som er på Radøy, den ligger allerede inne i budsjett for 2020. Den summen her på 1,5 millioner. Merutgiften vil være det som ligger her for barnehagene i tidligere Meland og Lindås på 1,5 millioner for de kommunale barnehagene. Totalt utgjør dette, altså hvis det er snakk om enten eller, så vil det utgjøre ca. 3 millioner. Og her kan dere da se hva det vil si i forhold til de tilskudd til de private barnehagene. Det vil totalt bli 7,4 millioner. Så merkostnaden totalt er 10,5 millioner. Ja. Ja. Det er egentlig det. Det, er det. Ja. Ja. Vil informere om. Jeg fikk litt... ja. Ja. Nå har Mona litt ekko, sånn at jeg foreslår nå, og Ørjan har en suppleringsoppfølging her, sånn at hvis du prøver å ta av og på høytaleren, Mona, så kan jo du se om det hjelper med lyden. Ja. Jeg har bare lyst til å si litt om økonomien, og dette gjelder for så vidt både denne og neste, for dette det er jo vanskelig å være uenig i at en i utgangspunktet kan gi bedre tjenester med flere folk når alternativet er færre. Og en ønsker jo hele tiden å legge så godt som mulig til rette i alle tjenestene vi driver. Utfordringen er jo at vi i inneværende år har et budsjett så sier at vi skal gå 50 millioner i minus, og vi har en økonomiplan så gradvis tar det inn, men der en del av innsparingene ikke er identifisert enda. Og det betyr at vi er i en veldig krevende økonomisk situasjon. Og det betyr igjen at når denne endringen her koster 10 millioner, og så ser vi at i den neste saken så er summen 14 millioner, så er det rett og slett ingen sted å hente de pengene fra. I så fall så må en redusere tjenestytingen på andre områder i det kommunale. Så det er jo det som er utfordringen, sånn objektivt når en bare... Altså hvis en bare kunne se på barnehage og hvordan en ideelt organiserte barnehagesektoren, så går det an å følge argumentasjonen i forhold til det at en skal skjerme planleggingstiden så godt en kan, og på den måten ivareta ungene. Men det som gjør det vanskelig å være politiker er jo nettopp den prioriteringen som en må gjøre mellom alle de områdene og alle de brukerne som gir tjenester til, og det er jo den som blir synliggjort her også. Så i den situasjonen som Alver er nå, så vil jo begge disse sakene være veldig, veldig krevende å håndtere. Sånn at det er viktig å ha den på en måte handlingsromperspektivet
med seg i diskusjonen, at vi der vi står nå, så må vi ha hovedfokus på hvordan vi yter best mulig tjenester med de ressursene vi faktisk har, og ikke tenke så mye på hva vi kunne gjort med de ressursene som vi ikke har, og så det ikke er økonomiske rammer til at vi kan få. Ja, Kristin, ville du si noe mer? Nei, så tenkte vi at det var greit at vi har dette helhetsbildet nå foran oss. Så skal jo kommunestyret snart i gang med videre økonomiplanprosess. Sånn at og i verbalpunkt nummer to så er det jo den summen hva det vil koste å kompensere. Eller det står jo likebehandlet de private barnehagene, og da har jo vi blitt enige om at vi... Det betyr i dag at de har tilskuddssats ala 2020 og ikke ala 2018. Og den summen sa jo Ørjan, så jeg tenkte om vi bare forklarert om svaret på verbalpunktene, om det har fått de svarene det ba om. Og så tenker jo jeg også som Ørjan at veien videre blir jo, dette er et viktig grunnlagsinformasjon til politisk i forhold til videre økonomiplan, arbeid og prioriteringer videre. Ja, takk Kristin. Det er jo tøffe tal, men absolutt kjempeviktig å ha med seg videre. Realitetene, de er da. Men Anna Nordlund, du har et spørsmål, så vær så god. Ja, jeg lurte på om det går an å binde de private barnehagene til å bruke de bevilgningene, de ekstra bevilgningene til plantid, eller om de kan bruke det sånn som de vil. Det er spørsmålet, og så har jeg også et sånn innspill i forhold til det med å bruke penger. Altså, en del av de pengene som blir brukt på å oppfylle normen skikkelig, det vil man kanskje spare inn på sykemeldinger, altså lavere sykemeldinger blant de ansatte i barnehagene, for det blir mindre press på de som er igjen på avdelingene og på pedagogene også. Ja. Jeg kan svare på det i forhold til det med like, altså de private barnehagene står jo i utgangspunktet fritt til å bruke de pengene. En kan ikke ligge øremerke de. Det er regler for hvordan en skal beregne overføringene til de private barnehagene. Og når de får de pengene, så de kan ikke bruke de sånn som de vil, for det finnes regler for hvordan private og barnehager kan disponere pengene, men jeg kan ikke øremerke det sånn spesifikt så det eksempelet som du ga her. Og i forhold til det med sykemeldinger, så er det vel på en måte ingen forskning som støtter at på en måte det blir mindre sykemeldinger av en bedre bemanning. Nå er ikke det nødvendigvis en argumentasjon for å holde bemanningen lav, men i den grad det er en sammenheng, så er det mer omvendt. Men det kommer sannsynligvis mer av dårlig samvittighet enn om en er mer eller mindre syk. Men normalt så får det ikke det utslaget. Takk. Og Anna, du ville ha en replikk? Ja, altså det lavere sykefraværet, det kommer vel av at pedagogen ikke tar ut, eller ikke bruker sin private tid. Altså hvis 86% av pedagogene bruker privat, altså fritiden sin, på å jobbe ekstra, så er det for det første så bryter det mot arbeidsmiljøloven, og for det andre så vil det at de får økt fritid sannsynligvis senke sykefraværet. Så det er ikke et direkte sammenheng, men det vil jo være en indirekte sammenheng, tenker jeg. Takk. Er det noen flere spørsmål til administrasjonen, så har det kan, mulighet nå. Ja, jeg har prøvd å skrive kommentar borte i feltet her, men det er ikke sikkert at du får det opp. Nei, jeg gjør ikke det dessverre. Nei, gjør sikkert ikke det. Ja,
Litt i forhold til det som Anna spør om her. Det har vel vært noen kommuner som har ment at det har hatt en innvirkning på sykefraværet, men det har ikke jeg noen bakgrunn for å uttale noe mer om. Og i forhold til de private barnehagene, så kan jeg jo si at de private barnehagene i Alvar, de gir signaler om at de, hvis der blir økte bevilgninger til de kommunale, sånn at det gir et økt tilskudd til de, så ønsker de å følge opp de fleste av de med å gi bemanning i den ubundne tiden. Bare for å svare på det i forhold til våre private barnehager. Så bra. Takk skal du ha. Flere spørsmål, eller? Nei. Da, Kristin, tenker jeg at du fortsetter. Ja. For da, ja, det gjør. Da går rådmannen over i andre oppgaver. Ja, da går jeg over på... Ja. Da går jeg over til i dag. Ja, han... Da går jeg over til orienteringen i forhold til oppvekst og koronasituasjonen. Og mye har det helt sikkert fått med dere, både som innbyggere og noen er foreldre i kommunen også. Men det som jeg er involvert i som kommunalsjef for oppvekst, det er jo at jeg deltar jo i den kommunale kriseledningen. Så jeg kan jo si litt om den, og så kan jeg si litt om det som er spesifikt for vår sektor. Den kommunale kriseledningen, den ble jo etablert ganske fort. Og de første vekene så hadde vi jo møte hver dag. Det har vært veldig effektiv drift og veldig godt samarbeid, koordinering i kriseledningen. Sånn at den har egentlig gått på skinner. Gang på gang så har vi gjentatt når vi har gått ifra møte at dette fungerer faktisk. Fungerer veldig bra. Så jeg er veldig takknemlig og glad for det samarbeidet, og der er vi jo både politikere og administrasjon og ledelse, beredskap og kommunikasjon. Så vi har egentlig korte møter, stort sett kanskje ikke en og en halv time en gang. Det var litt lengre møte i starten, men... Og der får vi inn innspill. Veldig, veldig mye av arbeidet har bygget på at deltakerne som har sektoransvar har hatt statusmøte med sine tjenesteleiere, fanger opp innspill og behov for avklaringer, problemstillinger som må løses. Det kan komme fra ledere ute, eller det kan komme fra innbyggere. Og så har vi konkludert og landet det som kan landes der og da i KKL, og det som må ha prosess på, som vi må ha en liten utgreiing eller i arbeidsgrupper på, det har vi også forklarert der. Så vi er... Jeg tror jeg snakker på vegne av alle når vi er fornøyd med arbeidsformen i KKL. Så er vi jo også nå i en situasjon der vi har krympet litt på hyppigheten. Det er jo ganske rolig i oss. Vi venter på den toppen, og vi ser for den toppen i forhold til koronautbruddet. Så da tenker jeg, da kan jeg gå over på litt sånn arbeid i forhold til koronasenter og hvordan vi har rigget oss ellers. Vi har jo etablert et covid-19-senter, så vi tenker syke pasienter skal være på. Foreløpig så er det ferdig planlagt, men ikke satt i verk. Heldigvis for at ikke vi har syke pasienter. Vi har også rigget oss i forhold til å ha en luftveislegevakt, som heller ikke er tatt i bruk. Det vi har gjort er at vi har etablert et koronasenter. Det er ledet av assisterende kommuneoverlege og leiende helsesøster. Tjenesteleier for helsestasjon og jordmortjenesten er den riktige titelen hennes.
I praksis så er det jo sånn at det er mange helsefagarbeidere, helsesykepleiere som jobber på koronasenteret. Noen betjener telefonen, og noen har hjelp og bistår i forhold til å ta, gjennomføre smittetesten. Og i starten så planla vi liksom sånn, tenkte litt sånn, prøvde å tenke langsiktig, men vi erfarte jo veldig fort at her svinger det nesten fra dag til dag. Sånn at vi har vært gjennom en periode der vi har øket opp kapasiteten og redusert kapasiteten. Nå har vi jo åpning, testing mandag til fredag, men vi har også telefonkapasitet gjennom helg, alt etter hva vi trenger å ha i forhold til smitteoppsporing. Hvis det blir påvist positive tester, så er det viktig at vi kommer raskt i gang med smitteoppsporingen, sånn at de som trenger den informasjonen får den tidlig. Nå øker jo sykehusene kapasiteten sin i forhold til analyser. Vi sender jo prøvene til Haukeland for analyser. Og Helse Bergen melder jo oss at allerede innen kort tid, vi snakker om mai, så skal vi ha en vesentlig bedre analysekapasitet. Og Alver kommune har fulgt retningslinjene og anbefalingene fra Helsedirektoratet gjennom hele løpet, og vil jo også følge de anbefalingene som kommer i fortsettelsen. Det er jo allerede signal på at man ønsker at man skal teste en større andel av befolkningen. Men kriteriene for testing og hvem som skal testes, de er jo også i bevegelse. Så vi planlegger nå for en mulig utviding i forhold til koronasenteret, der vi kan teste en større prosent enn hva vi gjør i dag. Det endelige tallet, eksakte tallet, har jeg ikke, men i forrige veke så hadde vi passert 400 tester som var gjennomført i Alver. Og det varierer mellom at vi har testet 30 for dagen til at vi er under 30 i veko i antall. Sånn at her svinger det, og vi er jo glad for at det har gått nedover. Og ønsker jo absolutt ikke at det skal komme en topp, men samtidig så planlegger vi for den toppen, eller den økningen, sånn at vi er beredt når det er behov for utvidet aktivitet. Så skal jeg si litt om barnehage og skole. Og som en overgang så kan jeg bare si at jeg er så utrolig imponert og takknemlig for alle de ansatte som vi har, som jobber i Alver kommune. Det har bare vært ståpåvilje, og jeg kan bidra i alle leirer. Vi har jo sendt ut spørsmål i forhold til helsepersonell som kan melde seg, andre ansatte som, der driften er redusert, som har ledig kapasitet. Og det er jo HR-avdelingen vår som har organisert dette. Fått veldig mange gode innspill, og bare folk som sier jeg kan. Innbyggere har stilt opp, som har jobb i andre fagmiljø eller i andre næringer, men som har helsefaglig bakgrunn, eller kompetanse i bunn. Sånn at en stor takk, som du sier, Kristel. Det er kjempeflott at våre folk ute opplever at det fungerer. Og det er kjempeflott å være en del av et system som jeg også opplever fungerer. Og da vi får av tilbakemeldinger, og da vi ser av den innsatsen som ansatte ute ligger ned. Den er ikke liten. Det er en formidabel innsats som er lagt ned. Og en evne til å snu seg om og gjøre andre oppgaver enn hva man har stilling som tilsier at man skal gjøre. Så vi er heldige. Alver kommune er heldige. Vi har utrolig masse gode folk med oss. Så var vi jo veldig spent på dette her med barnehage og skole. Vi stengte jo ned i full fart, og så etablerte vi tilbud til barn som hadde foreldre som jobbet i samfunnskritiske funksjoner. Og barn som av ulike omsorgsbehov trengte en barnehageplass eller et tilsynstilbud i skolen. Og det har vi jo hatt drift i alle barnehager og skoler.
Men vi har jo gått ifra vel litt under 100 barn til at vi på slutten, nå før vi begynte å åpne, så var vi passert 130 barn som hadde tilbud. Og da er det fordelt både i de kommunale og de private barnehagene. Veldig godt samarbeid med de private barnehagene. Vi har hatt et statusdokument som alle har oppdatert underveis, sånn at det har vært lett å ha oversikt over antall barn som er i hver barnehage eller i hver skole. Og det er jo også viktig i forhold til å kunne vurdere tiltak inn mot smittevernhensyn. Så da hadde vi jo tilbud i påskeferien for de som hadde et behov der. Og igjen så var det veldig mange, jeg tror det var nesten 30 ansatte som meldte seg til å jobbe i påsken for å gi tilbud til barn. Så ble det ikke behov for alle. Men det var få barn som meldte, eller få foreldre som meldte behov for barna, men vi hadde åpent tilbud i Knarvik, både i barnehagen og på barneskolen. Og det også fungerte veldig bra. Så åpnet vi jo barnehagene først, og denne veken er skolene i drift. Og vi var spent på veilederen som skulle komme i forhold til hvordan vi skulle rigge oss, og vi ble både imponert og glad for innholdet i de veilederne som er kommet. De er tydelige, de gir føringer, de er lett å forstå, og de viser dimensjoner som er viktige at vi kollektivt har felles praksis på. Så for å forberede oss og for å følge innholdet i den veilederen, så har jo vi veldig hyppige møter med lederne, tjenesteleierne og meg selvfølgelig, som igjen har møte med sine leiere ute. Og så gjennomførte vi kurs til alle ansatte i barnehage og skoler i forhold til smittevern. Brukte bedriftshelsetjenesten til det, og fikk veldig gode tilbakemeldinger på det kurset. I etterkant så har det jo vært en del digitale kurs, som blant annet KS har organisert. Og for å ha den tryggheten i bunn som er nødvendig i forhold til hvordan hun værer, dette med smittevern, det er jo, alle er jo opptatt av å redusere smitte ordinært i barnehage og skole, sånn at de er veldig flinke til det. Men smitte i forhold til korona er mye mer alvorlig enn hva smitte i forhold til en forkjølelse eller en magetarminfeksjon. Sånn at det var viktig at vi hadde god felles skolering i bunn. Og det er jeg veldig glad for at vi fikk til. Så er det kohortene da, de gruppene som barna skal være i barnehage og skole. De har jo, leierne ute i lag med sine ansatte, virkelig jobber. Det er sånn som ene inspektøren hadde sagt i går. Ja, ja, å ligge timeplan blir jo piece of cake i forhold til dette her. For i praksis så har de jo lagt om på alle vaktplaner i barnehager. Alle inspeksjonsplaner i skole, alle timeplaner. De har fordelt folket på nytt på veldig kort tid. Og det er en gedigen jobb. Men tilbakemeldingene er gode. Fra barnehagestarten så var jo vi så heldige at vi hadde ledermøte dagen etterpå. Vi startet jo de kommunale barnehagene tirsdagen, og så var det ledermøte onsdagen. Og det er veldig gledelig at alle melder om at det har vært en god start. De har fått til dette her. Og nå har jeg hatt litt sånn chat med rektorene også disse dagene, og akkurat det samme melder deg. Oppstarten har gått fint. Sånn at det store bildet er jo at vi har fått det til. Det fungerer. Og så er vi jo spent på fortsettelsen. Vi er allerede i gang med å tenke hvordan skal man organisere oss når ungdomsskolen skal begynne igjen. Når mellomtrinnet skal begynne igjen. Og vi vurderer fortløpende i forhold til åpningstider. Sant? Vi har jo redusert åpningstiden både i barnehage og i SFO. Og det er jo på grunn av det som Mona sa innledningsvis også i forhold til bemanning. For da vi har så mange personer som bemanningsnormen tilsier, da har vi jo i barnehagene, og vi har det litt over og litt under i skolene, så har jo ikke vi deg til hver barnegruppe gjennom hele dagen. Så vi må på en måte tenke hvordan skal vi
bruker folk, og hvordan kan vi imøtekomme kravene i forhold til den kohortindelingen. Så jeg er veldig glad for at KKL bestemte at vi skulle ha en åpningstid i barnehagene fra 8:30 til 16:30, og SFO 8 til 16. Og det er etter dialog med lederne våre, og etter de har jobbet med hva er praktisk mulig å få til i forhold til å støtte kravene i veilederen. Det er jo hensynet til smittevern og unngå sykdom som er det viktigste for oss. Og så skal vi ha et pedagogisk tilbud som er i samsvar med det barna har rett på når de er hos oss. Vi har jobbet mye med renholdsplan og samarbeid med drift og vedlikehold i forhold til renhold. Det er jo blant annet krav til renhold av leker både inne og ute daglig. Sånn at det har vært, mange av våre ansatte har vært i drift for å få til dette her. Og, men det er kjekt å høre barnelyden igjen når du går forbi en barnehage eller en skole. Og, da, og det er kjekt å se at de faktisk klarer å fordele seg og tenke kreativt i forhold til å bruke nærmiljøet. Spesielt barnehagene som har det trangest. De har jo alle barna i teorien tilbake. Mens alle barna, alle eleverne er jo ikke tilbake i skolen. I praksis så er jo ikke alle barna tilbake i barnehagen heller, men de kommer sigende gradvis nå når skolene åpner. Når vi hadde en kartlegging så var det sånn cirka 1/4 av barna som ble holdt hjemme fra barnehagen den første veka. Da hadde de fleste gitt beskjed om at når eldre søsken skal på skolen igjen veka etterpå så kommer de. Ja. Men vi følger veilederne, og vi følger de nasjonale anbefalingene, og vi er i gang med å på en måte, gjøre avtaler med foreldre, de som trenger utvidet tilbud, på grunn av at de er i samfunnskritiske funksjoner eller av sosiale hensyn til barnet, særlig i omsorgsbehov. Så de får jo lenger barnehagedag, og de får også lenger SFO-dag. Det kan også gjelde kritisk sykdom i husstandens medlemmer. Ja. Det var det jeg hadde planlagt å si. Så må det gi meg en lyd hvis det er noe mer det har lyst til å høre om, eller kanskje jeg kan svare. Jeg har bare et spørsmål, Kristin. Da går vi litt på dette med åpningstiden i barnehagen. Og for så vidt SFO også, men helst barnehage. Hvor tid tenker kommunen kanskje å begynne å følge det som de sier nasjonalt nå, at de må prøve å løse enda mer opp og få bedre utvidning av tida? Litt i forhold til at det er fortsatt en del mennesker som sitter og ikke hjelper med barnehagetilbudet i forhold til jobber. Altså de kjenner seg ikke på jobb, på grunn av at det er lang reising og sånt. Har vi noen planer om det? Ja, hvis jeg skal svare direkte, så vi har jo planer, men vi har jo sagt at inntil videre, og vi evaluerer underveis. I morgen er første evalueringsmøte, og vi skal ha evalueringsmøte i neste vek også. Og da er jo den informasjonen som vi får fra barnehagene i forhold til gjennomføring. For klart, vi skal følge veilederen, barna i barnehagen, altså det er 3 barn på småbarnsavdelingen på 1 voksen i 1 kohort. Og det er 6 på stor avdeling. Og så er det veldig avgrenset hvordan disse kohortene kan samarbeide. 2 og 2 kan samarbeide over kortere periode. Og de voksne skal heller ikke gå imellom og blande seg. Sånn at i utgangspunktet så er det veldig rigid indeling, nettopp for at vi skal hindre smitte hvis en blir syk. Og da å lempe opp på den åpningstiden, hvis det går på bekostning av muligheten til å opprettholde kohortene, så er jo det noe vi må gjøre etter hvert så vi ser hvordan utviklingen blir med utbrudd av smitte i kommunen og nasjonalt. Og etter dialog selvfølgelig, det er jo smittevernoverlegen vår i kommunen som er helt sentral i de prosessene når vi eventuelt skal åpne opp. Så vi har ingen dato eller tenkt at nå skal vi holde sånn en veke og så skal vi ha full drift igjen. Vi sier inntil videre og vi vurderer det underveis. Og hensynet til smittevern, alt utifra den dimensjonen som er nødvendig, som vil avgjøre det. Mens
de som har samfunnskritiske funksjoner og som ikke har mulighet til annet barnepass, har jo mulighet til å søke om å få utvidet barnehagetid i dag. Sånn at da tar de jo kontakt med den lokale styreren, og det er godt ut informasjon til alle foreldrene om det, hvordan de skal gå fram. Ja. Ja. Så det... Ja, nei, det var bare et sånn generelt spørsmål, fordi at jeg har inntrykk av at det er en del kommuner som har begynt å åpne mer til normale åpningstider, og at det da selvfølgelig er lettere å få flere tilbake igjen i sitt daglige virke. Men jeg er jo helt enig med deg at det må jo aldri gå på bekostning av at ikke det blir fulgte prosedyrer innenfor smitte og koronasituasjonen generelt. Så det var bare litt sånn om kommunen har noen framtidsutsikter på hvor tid en ser for seg, sånn som situasjonen i dag, at dette kan løses mer opp mot det normale i åpningstida. Ja. Ja. Hvis jeg skal følge den opp litt, så er det jo klart at etter hvert så regjeringen kommer ut med nye tiltak eller nye justeringer, så vil jo vi følge deg. Her i dag så har jo vi en jobb i forhold til å sikre pause, sikre plantid, sikre muligheten til å gjøre de kravene som er etter opplæringsloven allerede. Sånn at vi trenger nok litt mer tid på oss før vi tenker at det er realistisk at vi kan slippe opp. For det betyr at kohortene blir blandet i større grad enn hva det som vi vurderer er intensjonen i veilederen. Ja. Neida, men det er kjempefint, Kristin. Og så, jeg sa noe innledningsvis, og du tok den opp at nå også, at jeg har bare hørt positive ting om det som har skjedd, og de har jobbet ekstremt godt. Og akkurat dette med å høre ungene når de fer forbi, eller de leker seg, det er godt å se hvor glad de er for å møte hverandre igjen. Og så er det grådig vittig å møte dem når du går på tur, for de går jo grådig fint på rekka, og veldig, veldig langt vekk fra hverandre. Så det er flotte unger, og fint å se. Ja. Er det noen som har, skal vi se her, noen spørsmål nå til, ja, det er da, og Hege har et spørsmål til deg. Vær så god, Hege. Takk. Jeg bare lurte på, hvis jeg har forstått det rett, så er det vel sagt at det går 10-11 dager fra de smitter til det eventuelt bryter ut. Er det sant? Så, altså, jeg tenker nå med åpning på skole og barnehage, sant? Så det er vel litt for tidlig enda å si hva utfallet vil bli ut av dette her sånn enda da. Og så tenker jeg personlig, så vil jo jeg, men det er jo ikke meg som bestemmer selvfølgelig, men med hensyn til å åpne opp igjen på fullt med skole og sånn, så er det vel sikkert like greit å vente til etter ferie nå når vi er så nærmt ferietid da. Takk. Ja. Nå har jo regjeringen gått ut og sagt at målsettingen er at alle eleverne skal tilbake i skolen før sommerferien. Sånn at det er jo da vi er spent på hva som kommer videre tiltak. Om den målsettingen står seg, eller om man gjør om på den, det får vi jo se. Vi følger jo med på pressekonferansene som blir holdt. Og det er jo varslet at like over helga så blir det en ny pressekonferanse i forhold til videre tiltak, der mellom annet dette med skole og barnehager skal opp da. Sånn at vi er spent på den. Men vi rigger oss jo i samsvar med det som er signalene fra regjeringen og fra veiledere. Og så har vi jo helt tro på at vi får et lokalt handlingsrom i fortsettelsen også, sånn som vi har hatt så langt. For kommunene har fått ganske tydelige signal gjennom veiledere, men samtidig så kan vi vurdere lokalt hva som er mulig å få til. Og dermed så har jo vi hatt redusert åpningstid. Og det er jo noe vi må vurdere dimensjonen på i fortsettelsen også, hvis eleverne skal tilbake. Ungdomsskolene står jo tomme. Sånn at barneskolene har jo
de har jo for så vidt ganske gode rammer nå i forhold til lokasjonene, for at de kan spre elevene over mange klasserom. Men det bildet blir jo helt annerledes hvis alle trinn i grunnskolen for eksempel skal tilbake. Men jeg tenker vi må helt sikkert, hvis det blir noe videre skolestart, så må vi rigge oss, og så må vi gjøre våre vurderinger i forhold til hva som er gjennomførbart. Jeg hadde jo unnt 10. klasse å komme tilbake på skolen før de sluttet i grunnskolen, det må jeg ærlig si. Jeg hadde unnt russen å komme tilbake og få sagt ha det til klassekammeratene på videregående også. Men hensynet til smittevern går jo først. Ja. Ja, jeg støtter deg, Kristin. Vi som har vært med på det showet der og sagt ha det både på en og andre måten, vi ser det. Men de er tålmodige og flinke. Så står det her. Nå er det sikkert deg, Laila, som vil ha en kommentar. Kan det stemme? Det stemmer. Nei, jeg synes det bare er utrolig kjekt å høre at det har gått så bra. Jeg tenker at det har gjort en fantastisk jobb. Og at denne kommunen består av utrolig mange dyktige og arbeidsomme folk. Det må bare skryte. Ja, takk skal du ha, Laila. Og nå nevnte jeg de ansatte i sted. Vi har jo fått utrolig mange solskinshistorier fra elevfortellinger. Hva elevene har på en måte bidratt med, og hvordan de har løst denne her utfordringen. Så det er veldig mange solskinshistorier fra skolene også, i forhold til elever som har virkelig har fått vist seg og har tatt ansvaret med hjemmeskole. Så er det noen som ikke det har fungert så bra for, som har syntes det har vært vanskelig å styre dagen selv. Men alt i alt så er det veldig mange positive tilbakemeldinger i forhold til hvordan elevene har møtt situasjonen. Og det er jo som Bernt Høie sa i går, og som vi har vært sitert på både her og der, altså takk til ungdommen. Det er utrolig lite syt og klag. Det er utrolig mye, og det er jo som han sier at det er på en måte ungdommene våre som har kanskje opplevd den største endringen og innskrenkingen i livet sitt. Så jeg er takknemlig fra alle ledd, fra liten til stor. Og jeg gikk forbi en barnehage i går, og der så jeg tre unger i en kohort med en voksen. Så til og med barna i barnehagen, de små, klarte å lære dette her med at vi skal være i denne gruppen. Sånn at, ja da. Veldig bra. Ja. Da var det ikke flere som hadde bedt om ordet, og Kristin har hele orienteringene. Det er vel eneste den eksamens... skulle du si noe om eksamen, den som kom som en sånn tilleggsorientering? Ja, jeg lurte på om jeg skulle ta den med neste gang, eller hvordan vi skulle gjøre det. For det har vært en høring i forhold til opplæringsloven, som var veldig omfattende, som handler mye om vurderingspraksis og eksamensform. Og så er den litt sånn delt i veldig mange spørsmål. Mm. Så jeg lurte på om jeg skulle ringe til deg etterpå, Kristel, så kunne vi på en måte funne formen. Om vi kunne sendt ut et oppsummeringsnotat til utvalget, eller om jeg skulle vært saksbehandler som har svart på den høringen, ha en kort orientering neste gang. Vi fikk ikke helt avklart da i forkant av møtet. Men jeg foreslår at vi tar det per telefon. Ja, men det går fint. Planer da hvordan vi gjør det. Ja, det går helt fint. Det er ingen problem. Ja. Men da ligger du før i skjema her også, du Kristin. Ja. Han har jo tid til å springe på flere topper han før han skal videre hvis han vil da. Så ja, så jeg tenker at hvis ikke noen har noe mer på hjertet, så vil jeg takke for et godt møte på et litt uvanlig vis. Det er alltid litt utfordrende når vi skal gjøre det på andre måter, men jeg tror dette var godt innenfor. Hvis det er ting det som har vært med i møtet ser om vi kunne gjort annerledes eller gjort på en bedre måte eller noe sånt, så er jeg selvsagt klar for å få tilbakemeldinger på det.
ser jo for meg at kanskje dette kan være da mulighet at vi møtes på denne måten i andre settinger også. Sånn at det er alltid godt å ta med både ja, positivt og negativt videre. Så da må det ikke kvide dere for. Men ellers så tenker jeg at fra utvalgets side så tenker jeg at vi takker administrasjonen igjen, og så ønsker vi dere å lukke til videre med det viktige arbeidet med de aller yngste og ta vare på deg og de som de har rundt seg. Og i denne krisegruppen og sånt også. Og så hever vi møtet. Men de som har, jeg fikk et spørsmål nå fra Anna, som hun ville ta med meg, så da kan vi bare sitte igjen med etter fart så folk logger seg av. Og da kan jo for så vidt meg og deg, Kristin, gjøre også. Hvis vi skal bare diskutere den eksamensspørsmålet. Høres det ut som en grei, eller skal jeg ringe deg etterpå, Kristin? Ja, ja jeg, det går helt fint. Jeg vet ikke om Anna vil, vi blir jo tre i møte. Du kan fint ringe meg etterpå når du er ferdig. Jeg kan ringe deg etterpå, så kan jeg snakke med Anna når alle andre logger av og sånn. Ja, det er bare et kjempe, kjempekort spørsmål. Ja. Ja, så jeg kan egentlig bare ta det med en gang, hvis det er greit. Ja. Det er tilbakemelding til Eikanger skole på sånn vannmaskin og sånn. Den mailen. Jeg sendte vel den videre, jo ikke da, Kristin, sendte jeg den videre etter den følmøte som Anna sendte meg, så sendte jeg det videre til dere også. Jeg husker ikke, det var vel tidlig januar, februar da, tenker jeg. Ja. Ja. Så jeg har ikke gjort noe annet enn å sende det videre til administrasjonen, bare akkurat som jeg gjorde med det møte jeg var på for mange skole. Så da ser sikkert administrasjonen på når de finner ledig stund, kan jeg tenke meg. Det var jo... Ok. Ja. Ja da, hvis jeg kan følge opp. Så vi snakket jo om den saken, Kristel. Og klart, det var vel et SU-møte du var i der, Anna, sant? Mm. Sånn at jeg snakket med rektor om det også. Og ting som dukker opp i SU-møte, er det jo rektor som skal følge opp. Sånn at hvis det er noe som de tenker tar for lang tid, eller som er uavklart enda, så er det jo de medlemmerne i SU må gå til rektor. Ok. Og så er det rektor som har dialogen med, for dette var jo en vanndispenser som, i forbindelse med et byggeprosjekt, sånn at linjene er at rektor tar det med den som er prosjektleier for utbyggingen, eller ombyggingen, tiltaket på Eikanger skole. Okay. Og jeg har snakket med rektor om det, så hun er innforstått med det. Sånn at, jeg vet ikke om du har fått noen nye henvendelser, men da må du bare oppfordre dem til å ta det opp med rektor. Ja, det skal jeg da. Sånn. Og så blir jo til vanlig så blir jo hverken ordfører eller vi kobler på de sakene som foregår i SU. Men hvis det er ting som stopper opp, så kommer de jo til oss. Men i første linje så er det liksom rektor som følger opp sakene og avklaringene som kommer fram i et SU-møte. Ja, helt supert. Ja. Jeg har ikke suttet på den siden i SU før, så jeg måtte Nei. Bare... Ja. Neida. Og det er en ny rektor der inne også, så jeg hadde en god prat med henne også i forhold til. Det er noe med å forstå rollene og ansvaret vårt. Mm. Begge veier. Ja, så det tror jeg skal gå helt fint. Ja, kjempefint. Nei, men veldig bra. Ja, takk for møtet. Da sier vi takk for møtet og hever møtet, og så ønsker jeg alle en riktig fin dag videre, og så, ja, alt blir bra, så de sier, ja. Så snakkes vi. Takk for møtet. Ha det godt, ha det godt. Ha det bra.